Hei alle dere der på The Gathering. Gratulerer med jubileum. Det er jo fantastisk at det har pågått i så mange år. Av alle de gangene jeg har blitt invitert, så var denne gangen her en gang jeg hadde kjempelyst til å komme. Også fordi at det er et jubileum. Og det så en liten stund ut at jeg kunne klare det, men så dukket det opp noe her borte. Men mine tanker går ut til dere. Jeg gratulerer med jubileum og håper dere får en flott runde i år. Og så håper jeg dette her kan vare i nye 20 år. Gratulerer masse.